Ja. I dag er det 31. desember da, 2019. Og da venter et nytt år. Nå har jeg vært et par ærend da. Handlet litt og sånn, og så skal jeg hjemover og slappe av litt. Det ser ut som det blir fint klart vær i dag, og da går det an å se raketter også. I siste året så har det jo vært liksom tåket og sånn, så det er liksom ikke like moro å se på raketter. Men i dag ser det ut til å bli noenlunde klart. Så da kan hende jeg skal ut og filme litt av fyrverkeriet rundt og greit. Kan det bli litt artig. Nå er det ikke så veldig mye å få... Eller, det er mye å få gjort, men det er ikke så mye å finne på bestandig. Å filme og så videre. Da må man kanskje lage noe, eller ja, komme an på. Det er ikke like lett som om det er vår eller sommer. Synes jeg da. Jeg går litt i hi om vinteren. Så nå gleder jeg meg til våren igjen. Kan komme ut i naturen og så videre. Mye å finne på. Så, men et forsett jeg har da, det er vel å prøve å ikke være fullt så glad i mat som jeg er. For det er veldig lett å bli litt for tung i sessen, holdt jeg på å si. Så det er rett å fortsette. Røyking, det er noe som egentlig burde være en selvfølge at den slutter med. Men jeg har slutta i 6 år tidligere, så jeg vet hva det går ut på. Det er å finne den rette bryteren og få vridd den om. Og så må man putte inn noe annet enn røyking de gangene som trangen melder seg. Gjøre noe annet. Det er det som er. Men det får vi se på, hva en finner på. I hvert fall da, så fikk jeg bytta ny lås i døra forleden, og det var greit, for den gamle, den begynte å bli ganske så skranglete. Så jeg begynte å bli litt nervøs for dirking og innbrudd og sånn, egentlig. Så da fant jeg ut at da må jeg få bytte av lås, og det har jeg laget en film av. Så det var greit å få gjort før nyttår. Men i alle tilfeller så må folk der ute ha et riktig godt nyttår. Og at det blir en fredelig natt til 1. januar 2020, og fred i hver en krok. Så da får man vel si godt nyttår da, og takk for det gamle. Hei hei.
den nye, fine norske kirka.